For en fart. Yes. Er det et sånt, er det trafikk... Hva trafikk? Er det en sånn farttager? Det en farttager? Ja, det en farttager. Er det fotoboks? Ja. Få fotoboksen til å ta et bilde av deg. Høyeste hastighet vinner. Bonuspoeng for bra bilde. Du har 20 minutter og ett forsøk. Tiden starter nå. Ok. Hva er fartsgrensen her, liksom? Har vi sykkel? Har vi en moped? For jeg får ikke en bil ned bort her. Jeg får lyst til å liksom svinge meg forbi. Tror du vi får til det, eller? Stopp der. Ja. Ok, Olli. Hold deg fast, og husk å smile. Hva er det? Hvorfor piper det? Ok. En, to, tre. Er du klar? Slutt! Klar, ferdig, gå! Gøy. Det var kjempegøy. Det var gøy! Ja. Det var gøy. Gøy! Kan du stå her? Stå her. Ned på knær, ja. Ja, da gjør vi det, mann. Da, Olli Wermskog, vil jeg gjerne at du tar plass her. Ja. Og så tenkte jeg da å grille i høyest mulig hastighet. Ja. Jeg kommer å grille nedover her. 3, 2, 1, vær så god! En, to, tre! Ja, det var bra, man. Fikk strekt ut hånd. Fikk lagd sånn tryne. Det hadde ikke greit det uten deg, mann, så... Vi har ikke noe stjerneskudd, da. Da kettidumpen er aldri feil. Nei, det er det jeg tenkte. Det var en liten hommage til Hank von Helvete, det rett og slett. Men det virker som alle tre gikk for på en måte sjarmpoenget. Jeg tenkte ikke at vi kan vinne 5 poeng for å klare oppgaven kjempefort, men det var liksom... Jo, altså jeg tenkte på det. Ja, du tenkte på det. Fordi at for å slå ballen, men jeg hadde jo sett for meg at jeg var bedre til å slå en ball. Det var jo der. Men det er bare Hanigo da. Jeg er usikker. Jeg tenkte meg gjennom en del sånne fartsting, men jeg trodde ikke man kunne komme opp i den farten tidsnok. Med det stedet vi var. Det er farten her som er interessant først og fremst. Ja, ja, ja. Og har du tidene? Det har jeg. Så lenge, altså, ballen til Lars, den er grei, den. Ja, ballen til Lars er grei. Det stod ikke at Lars måtte være i høy hastighet. Nei, det gjorde ikke det, men man vet jo aldri. Ja. Da skal du få hastigheter. Overraskende nok, så er bilen nederst. Nei! Jo, fordi du rygget den akkurat så høyt opp, så den rakk å kjøre cirka en halv meter, og da tok den bildet. Nei! Du kom deg opp i 17 km i timen. Ja. Der synes jeg at dere er litt strenge, altså. Uff da. Ja. Det var synd. Ja. Ta noen bilder litt senere da, hvorfor må du ta bilder med en gang? Men da går vi tilbake og så gjør vi den oppgaven på nytt, og så tar vi det litt. Nei, vi gjør jo ikke det, vet du! Nei. Vær nå fornøyd, altså. Ja, da vil jeg at
ballen skal bli tatt bilde av i sekundene Lars treffer den. Nei, det var et punkt hvor den ble tatt bilde på, der hvor fotoboksen markerer. Ja, ja. Det er regler her. Litt sånn så fotobokser funker. Ja. Leo, du kom nest nederst. Du hadde 19 km i timen. Vidar, 23. Karin, 25. Og Lars sin ball, 39 og 5. Wow! Men! Ja, og så har vi jo noen bonuspoeng også, da. Ja. Og da er det ett bonuspoeng man kan få for et heidundrende godt bilde. Og det står for min del mellom faktisk Karin og Vidar. Karin har jo en ganske god fart allerede, men dette må vi jo tenke på isolert sett som bare en bonusoppgave. Jeg synes det var veldig gøy at du disset, som det heter i Norge, nei, i Bergen, husket. Ikke sant? Synes du det var veldig gøy? Jeg synes det var veldig gøy, vet du hvorfor det? Fordi det var så enkelt. Jeg synes det var flott, og det må være greit. Synes du ikke det var veldig gøy med rakett i rumpa? Nei. Nei, ærlig sagt det. Nei, jeg synes ikke det, men jeg synes det var kjempefort. Så, vet du hva, Vidar og Karin, begge to. Det var morsomt og gøy bonus. Et bonuspoeng til hver. Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Ja, skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.